tilbake til Vilman, som skyter, og så setter hun den I borteste. Og det var et herlig mål, og jeg tror det det hun prøver på også. Jeg tror ikke det noe innlegg. Camilla Lindberg legger den over, og rett I mål. Godt passert der fra Camilla Lindberg. Vi følte mot Klausen nå. Det skåring det! Til Rosenborg! Glimrende innlegg, og Klausen nådeløs!